Takk for det, president. Etter å ha vært med på biltur med representanten Sandtrøen, så måtte jeg nødt til å ta et innlegg til. Og jeg tenker at det er jo, vi ser, det, som siste taler sa, president, så er det jo sånn at det, vi må se hva som skjer i landet. Og akkurat nå så er faktisk Norges Bank måtte sette opp renta ytterligere. Det er noe som virkelig påvirker folks hverdag, enten om det er folks private økonomi eller bedriftens kostnader, så er jo nettopp renteutviklingen og presset på inflasjon. Vi står i en situasjon der det er noe vi i fellesskap også må løse gjennom hvordan vi innretter finanspolitikken, president. I vårt budsjett så omprioriterer vi ca. 20 milliarder kroner. Vi bruker det blant annet til å prioritere det vi mener er viktigst akkurat nå. Det går på trygghet, det går på beredskap, og det går på folks private økonomi, og det går på å redusere skatter og avgifter, slik at vi har en konkurransedyktig økonomi, president. Vi reduserer formuesskatten på arbeidende kapital, vi fjerner den ekstra arbeidsgiveravgiften, og vi gir skattelette til en vanlig familie på rundt 5000 kroner. Det er også penger som kan brukes til å betale disse løpende utgiftene og gi et bidrag til at situasjonen blir litt lettere for veldig mange. I tillegg så øker vi barnetrygden, president. Så er det litt spesielt å bli kritisert for avgiftsprofilen i vårt alternative budsjett av parti som har innført en midlertidig arbeidsgiveravgift på 10 milliarder kroner. Det er veldig spesielt at den er så høy og mørk, president, på avgiftsområdet, når den har den innretningen i sin egen avgiftspolitikk. Nå skal jeg ikke bruke mye mer tid på dette. Vi føler at vi har debattert dette her opp og ned og at og frem, i både nå og i forrige runde, den 4. desember. Men jeg vil lyst til å påpeke det faktum at er det noen som virkelig bidrar til avgiftsøkninger her, så er jo nettopp regjeringen og regjeringspartiet, og i samarbeid med SV, gjennom denne type midlertidig finansiering av statsbudsjettet.